I søknaden som vi fikk fra dere, så ba dere spesielt om et conversation piece. Og da var det meningen at det skulle være et verk som kunne fungere når du har gjester her, som kanskje man ikke kjenner så veldig godt, og det skulle være noe som kunne få samtalen i gang, få til refleksjoner rundt det arbeidet dere utfører her. Og da Terje Nicolaisen en mester på nettopp det. Jeg tror ikke jeg kjenner noen kunstner som er så morsom, altså som lager sånne arbeider som det er så morsomt å snakke om, gode fortellinger og one-linere og komplekse sammenhenger og frie, kreative bilder i imponerende fri flyt. Det er sjelden man bevarer den estetiske og kreative friheten etter at man har fylt kanskje 6-7 år, da. Men Terje har den, og han øser av den i fritt mann, og det har han også gjort her. Så vi er veldig, veldig glad, Terje, for at vi fikk deg hit. Og det, altså, synes jeg, det må jeg si, det er veldig fint. Det er blitt kjempefint. Som noen av dere kanskje har sett, så består da verket av tre deler. Dette er hovedsaken, kan man vel si. Norsk sokkel står her. Og så er det en liten skulptur inne ved utgangsdøren til hagen. Og en tekst som finnes i ramme både på norsk og italiensk. På en måte så er det det fjerde elementet som er det aller viktigste, tenker jeg, da, som jeg forstår dette prosjektet, og det er titlen. Titlen er utrolig viktig her, og det som kanskje er aller mest sånn forløsende i en samtalesammenheng, da. Norsk sokkel. Og det er jo selvfølgelig et ordspill. Og hva er norsk sokkel? Det er jo en umiddelbar assosiasjon til det som gir grunnlaget til norsk økonomi, oljeindustrien, oljeøkonomien. Det er jo grunnlaget for hele den norske velferdsstaten og hvordan vi forstår vårt land, da. Og når man ser på denne statuen, eller hva skal man si, statuen, denne skulpturen, så er den jo like svart og blank som oljen selv. Og den er laget av Norsk Larvikitt, som er en stor norsk, viktig norsk eksportartikkel, og også kåret til nasjonal bergart for Norge. Men så er det det at det heter sokkel, da. Og hva er en sokkel? For det er jo ikke bare et oljebegrep, det er egentlig et begrep som har like stor gyldighet innenfor kunstsnakket, kunstvokabularet. På samme måte som ramme, så beskriver det et objekt som har som rolle å løfte et annet objekt som er viktigere. Det gjør et annet objekt synlig, løfter det ut fra sammenhengen og sier her er det noe å se på. Da tenkte jeg skulle lese litt fra Terjes egen nettside, hvor det står: «Billedkunstneren Terje Nicolaisen driver mange ulike fiktive firmaer og foreninger. Den desidert største av disse er Norsk Sokkel, som både er et skulpturprosjekt, et forlag og et firma. Nicolaisen deler med ujevne mellomrom ut den tvilsomt ærefulle prisen Norsk Sokkel Award.» Den har dere nå fått. Prisen går til en aktør i kunstlivet som har gjort noe viktig og bra for norsk kunstliv, spesielt hvis dette også har hjulpet Terje Nicolaisens karriere. Det som i utgangspunktet ser ut til å være en utmerkelse, viser seg altså være en utspekulert måte å fremme Nicolaisens kunstnerskap på. Med denne åpenbart korrupte holdningen ønsker kunstneren å undergrave kulturelle utmerkelser med skjult agenda. Og så sier Terje Nicolaisen selv: «Hvis man for eksempel får bokhandlerprisen, så er det jo fordi man selger mange bøker i bokhandelen. Det er jo ikke nødvendigvis en kulturell oppnåelse. Eller når banker og shippingfirmaer deler ut priser, så handler det jo åpenbart mer om bankens kulturelle identitet enn om bankens faktiske interesse i kunst. Slik vil jeg med min Norsk Sokkel Award gjøre det helt klart og fullstendig transparent hvilke motiver som ligger til grunn for prisen», sier Terje Nicolaisen. Så skulpturen her i hagen, den må ses som en slags original i denne sammenhengen. Den er moren til alle Norsk Sokkel Awards, ikke sant? Så alle mottakerne av Norsk Sokkel Award får en liten modell av denne større skulpturen, og på den måten så festes hele Norsk Sokkel Award-prosjektet til Terje til Roma, som opphav og utgangspunkt for norsk kunst. Vi tenker at Norsk Sokkel Award på den måten er en slags samtidskunstens dannelsesreise, da.
med konseptuelle referanser til romantikken, og med formale referanser til minimalisme, landart og klassiske monumenter, og konseptkunsten selvfølgelig da. Terje delte ut Norsk Sokkel Award første gang i 2001, og siden da har han delt den ut 5 ganger med uregelmessig mellomrom, for det kommer jo an på når situasjonen byr seg, når det skjer noe som verdt å bry seg med, ikke sant? Og sånn som jeg skjønner det, så skal du fortsette, er det... Ja, hvis det byr seg ja. Sånn av det. Så dette verket tar altså for seg korrupsjon, på en måte. Og også i like stor grad tar det for seg kunstnerens og kunstens funksjon i samfunnet som del av en litt uregulert økonomi som en stor del av samfunnslivet. Jeg er litt i tvil om jeg skal skamme meg, men jeg har mottatt Norsk Sokkel Award selv. Så på den måten så denne situasjonen også et bevis på at korrupsjon fungerer. Ikke sant? Men det viktig å si at dette ikke et dømmende prosjekt. For kunstneren selv, Terje, kan du stille deg ved siden av der igjen, så ser dere at skulpturen laget etter Terjes egne mål. Og Terje forteller at han var hos steinhuggeren og fikk tatt mål, akkurat som om han skulle fått laget seg en dress hos skredderen. Det synes jeg veldig fint. Så det altså kunstnerens profesjonelle figur dere ser her, som blir stående igjen i hagen hos deg når vi går i dag. Så må jeg nesten si at en rød tråd i ditt kunstnerskap nettopp det å kjempe for kunstens autonomi, fordi når man gir kunst til norsk utenrikstjeneste, så forstår jo vi at den skal brukes til noe. Den skal brukes for å fremme norske interesser, norsk laks og hva det vi har å by på. Men for Terje så det vel et poeng i hele ditt kunstnerskap at kunsten har en verdi i seg selv. Det kunst for kunstens egen del, og for tankene den genererer, for rommene den kan åpne i våre sinn, det hovedpoenget for kunsten. Så kunstens kvalitet ikke avhengig av eierskap, pris, pengeverdi, varighet, eller hvilke andre resultater den kan oppnå utenfor seg selv. Den seg selv. Det sies at Winston Churchill, jeg tror dette tull, men det sies ofte at da han ble bedt om å kutte finansiering til kulturlivet for å finansiere krigføring, så sa han, ja, men hva skal vi slåss for da? Og selv om det tull, så det et godt poeng da, for hva en nasjon? Hva det vi slåss for? Hva det vi skal fremme? Hva det som norsk, og hva Norge hvis vi ikke tenker på oss selv som oljenasjon? Vi har jo ikke alltid vært det. Og da tenker jeg at en sokkel til for å bære noe. Den kan bære et verk, en søyle og noe tungt og stort. Den gir stabilitet, den løfter opp og den sikrer. Så her tenker jeg at man kan tenke seg at den norske sokkelen, kunstneren der også for å bære og gi form til det norske viet. Så sokkelen bærer oss. Vi står på den. Her sokkelen selve kunsten. Og kunsten samler, når vi ser på den, så samler den blikkene våre og fletter dem i hverandre og gjør oss til et vi. Ikke sant? Det har vi tenkt var veldig fint da. Så tenkte jeg skulle bare avslutte med å lese den teksten som henger innrammet inne, og som Terjes beskjed til dere, Terjes ønskeliste på en måte, om hvordan man burde fremme kunsten i utenrikstjenesten. Og det veldig poetisk og fint. Da skriver Terje, den kreative åre, som alle besitter og bruker til de dagligdagse oppfinnelser og hverdagslivets løsninger. Kulturarbeideres lengselsfremkallende innspill, skuespilleres virkelighetsalterneringer, musikeres overføringer, fiskerens bruk, bondens drift, nerdens fokus, lærernes utrettelige overleveringer, mennesker som bruker seg selv, og alle de som avstår. Dette livsviljen fra en utømmelig kilde, den symbolske kapitalen vi alle nærer av. Fortsett kampen med å fremkalle våre ikke-materielle livsbetingelser. Gratulerer med et veldig fint verk, og tusen takk, Terje. Bare hyggelig.